Velkommen til en ny video her på kanalen. Jeg heter Mathilde, og i dag så har jeg en announcement til dere og en giveaway! I fjor arrangerte alle de norske youtuberne den store YouTube-dagen på Tusenfryd. Og i år så skal Splay arrangere dette på nytt med alle medlemmene som er med i Splay. Så det kan jo bli sykt kult, og selvfølgelig skal jeg være der sammen med alle de andre som kommer. Det er helt sykt mange youtuberer som kommer, og det kommer til å bli dritfett. Jeg vet allerede at det er mange av dere som skal komme på Tusenfryd på lørdag, og det kommer til å bli sinnssykt fett. Men for dere som enda ikke har bestilt billetter, så har vi skaffet dere en rabattkode. Så når dere bestiller billetter på billett.tusenfryd.no, så må dere huske å bruke rabattkoden vår YouTube2015TF. Vi gir dere denne rabattkoden for at dere lettere skal få tilgang til å møte oss youtubere. Så denne koden funker bare på billetter til den 5. september. Så ja, jeg kommer til å være på Splay-dagen på Tusenfryd den 5. september. Og vi har også satt i gang en giveaway! I denne giveawayen så har dere mulighet til å vinne denne topebaggen, som for så vidt jeg bruker veldig ofte, sånn til hver dag. Fordi topebagger er så sykt praktiske. Jeg har faktisk to gamle kaprisonnepakker oppi her. Jo! Og oppi den topebaggen så vil det også ligge to billetter til YouTube-dagen på Tusenfryd! Oh my god, du kan komme inn gratis og møte alle dine favoritt-youtubere. Hvor sinnssykt kult er ikke det? Så for å vinne denne goodiebaggen så er du nødt til å poste bildet med din favoritt Splay-stjerne på Instagram-kontoen din og bruke hashtaggen SplayDayTusenfryd. Vinneren trekkes den 1. september, altså på tirsdag, så du har bare noen få dager igjen til å delta på, så du bare post alt, og så kanskje du vinner et møte med alle dine favoritt-youtubere. Hvor sinnssykt awesome er ikke det? Hallo! Jeg gleder meg i hvert fall veldig, veldig, veldig mye til å møte alle dere der ute. Dere må ikke være redde for å spørre om jeg har lyst til å være med på noen karuseller eller noe sånt, for jeg tar alt jeg synes fart og høyde og spenning og alt det. Det er bare moro. Så ikke vær redd for å komme bort og snakke med meg, for jeg er der den dagen for dere. Tusen takk for at du så på denne videoen. Selvfølgelig setter jeg pris på både en tommel opp og en kommentar nedi der. Veldig gjerne kommenter om du har tenkt å komme på Splay-dagen på Tusenfryd. Fordi det er jeg veldig interessert i å se, og hvor mange av dere som kommer til å komme. Jeg er som alltid kjempeglad i dere, og jeg ser så frem til å møte alle dere der ute. Og vi ses neste uke. Ha det bra!